nice, I thought so. Så sätta fast. Så det är bra. Thank you.
yes, they have. Saved it, but a little too much.
Eigentlich ist cool, wie die Lüften machen. Fucking. Of course, I'm crazy. Oh, it's time for laps. Litt usikker an hvor mye han reagerer I luften på bremse og sånt. Oh. Jeg flørte backflip, men jeg klarte meg heldigvis. Det ikke det med noen fotballspillere der, som selvfølgelig har tatt oppstilling midt på banen. Kunne ikke han gått på andre kroger, hva faen han var på? Nei. Tror jeg bare får meg på skeiva. Det er ganske lik som Kraton, bare at kanskje det mer respons I Kraton på grunn av større hjul. Endelig.
Så de feil som kommer, som regel på grunn av at de bommer på hoppet. Gass, strikt deg bremse I stedet for. Det som skjer alt. Tenker for. Det er så enormt på jorden, egentlig. Så der tar jeg full bremse. Den kolerer ikke sånn raskt. Litt mer gass. Ja, måtte jeg ta backflip.
end af det her overtræsler. Fød bremse der i løften. Så det er ret batteri. Jeg skulle længere at køre. Motortemperatur och ESC är helt fin. Den här lunken. Last battery.
on. Litt sånn stress, hvis det kom skyer. Kom, nei. Det er hvor jeg må gå på da. Going on loosen, there you go.
I think it's great and I respond here also. Ah, gott, det kostar.